Introduksjon av det utrolige superfast-limet som gjør alle andre hurtiglim overflødig. Lei av lim som ikke holder? Utrolige superfast er løsningen. Dette cyanakrylatbaserte limet er ulikt vanlig hurtiglim på grunn av dets utrolig sterke bindingsevne mellom en rekke forskjellige materialer. Ta for eksempel plast. Superfast nærmest sveiser dem sammen. Det er kjent for alle at hurtiglim har vanskeligheter med å lime sammen metaller, spesielt myke metaller som aluminium og messing. Superfast klarer det lett. Bare se på dette. Selv vanskelige materialer som glass til metall er ingen sak for superfast. Vanlige aktivatorer for porøse materialer reduserer herdingstiden med opptil 60%. Superfast Activator er unikt og komplementerer herdingen av superfast. Helt utrolig! Selv vanskelige materialer som marmor, og problematiske harde tresorter. Dette utrolige limet er så allsidig og lett å bruke til de mest utfordrende applikasjonene. Selv om overflatene er porøse. Styrken er utrolig. Kun for demonstrasjonens skyld har vi drevet dette fantastiske produktet helt til ytterste grense. Bare se på dette. Superfast. Tilbake til begynnelsen. Det originale hurtiglimet.